döpt barn. Säger. Tryggt och dypt i Lennarts krypt ved allfarvei. Der hviler jeg. De grov meg ned i filler svøt fordi jeg ikke var blitt døpt. Og ingen prest fikk øse vann, men dømte meg til helvets brand. Det skjedde, hvisket man, fordi en adelsmann som red forbi fikk øye på min vevre mor og fikk slik lyst å drive hor. Han sprang av hesten. Mor min skrek, men godt folk lo av denne lek. Hun slo og sparket arme tøs. Han voldtok henne bak et fjøs. Slik ble jeg til, men døde straks. Slik død var den gang dagligdags. Min mor ble satt i stokk og jern og spyttet på av nær og fjern for å ha født i synd og skam. Så druknet hun seg i en dam. Min far, som var av nobel ett, tok saken etter måten lett. Han bøtet for sin hyrdestund. Han kjøpte avlat for et pund. Takk, Fader i det høye, at jeg kom inn på hellig grunn og fikk en spurv i øyet. Good to see you.